Hei og velkommen tilbake til Norsk Tolk. Jeg husker da jeg selv var en ung student, akkurat som det. Jeg ville lære å snakke norsk godt. Jeg ville bli flytende. Men jeg var sjenert, og jeg gjorde mange feil. En dag, sa læreren min, du kan bli flytende hvis du øver hver dag. Den setningen forandret livet mitt. Når du virkelig vil noe, må du jobbe for det. Å lære språk er ikke noe som skjer over natten. Det er som å plante et tre. Du legger et frø i jorda, vanner det, og gir det sollys hver dag. Du tar vare på det, og en dag vokser treet seg stort og sterkt. Det samme gjelder for å lære norsk. En dag kom en student til meg. Hun var trist. Hun sa, lærer, jeg vil snakke norsk, men jeg glemmer ordene hele tiden. Jeg smilte og sa, ikke bekymre deg. Det handler ikke om å huske alle ordene. Det handler om å øve. Hun så på meg med håp i øynene og spurte, men hvordan kan jeg øve? Jeg sa, du kan øve overalt. Du kan snakke med venner. Du kan lytte til historier. Du kan synge sanger. Du kan øve hele dagen, bare hvis du vil. Jeg husker da jeg gikk på skolen, jeg elsket historier. Hver kveld hørte jeg på dem. Læreren vår leste høyt, og jeg gjentok ordene etter henne. I begynnelsen gikk det sakte, men etter hvert ble jeg raskere. Jeg lærte nye ord, og selvtilliten min vokste. En annen elev spurte meg en gang, lærer, handler det å være flytende bare om å snakke fort? Jeg svarte, nei, det handler om å snakke tydelig. Det handler om at andre forstår deg. Du trenger ikke snakke fort, men med trygghet. En gang hadde jeg en elev som snakket veldig raskt, men ingen forstod hva han sa. Jeg sa til ham, snakk saktere. Snakk tydelig. Bruk enkle ord. Han lyttet og snart forstod alle hva han sa. Han ble mer selvsikker og begynte like å snakke norsk. Å lære språk er som en reise. Du tar et steg om gangen. Du har ikke hastverk. Du nyter prosessen. En dag ser du tilbake og skjønner hvor langt du har kommet. Jeg har sett mange studenter som var redde for å snakke i starten, men med tid og øvelse ble de flytende. Det finnes en hemmelighet til å bli flytende. En enkel hemmelighet. Litt. Litt til andre som snakker norsk. Litt til historier. Litt til sanger. Litt til samtaler. Jo mer du lytter, jo mer lærer du. Jeg kjente en jente som elsket musikk. Hun hørte på norske sanger hver dag. Snart begynte hun å synge med. Hun ble bedre i norsk, fordi hun lyttet og gjentok. En annen viktig ting, ikke vær redd for å gjøre feil. Feil er våre beste lærere. Jeg husker en elev som var veldig redd for å gjøre feil. Hun turte ikke å snakke, fordi hun var redd for at folk skulle le. Jeg sa til henne, ikke tenk på feilene. Hver feil er en leksjon. En dag bestemte hun seg for å snakke i klassen. Hun gjorde mange feil, men hun stoppet ikke. Hun fortsatte å snakke, og hun ble bedre. Til slutt sa hun til meg, lærer, nå er jeg ikke redd lenger. Det var da hun begynte å bli flytende. Å bli flytende handler også om å tenke på norsk. Når du tenker på norsk, begynner du å snakke mer naturlig. Jeg hadde en elev som alltid oversatte fra sitt morsmål til norsk. Han ble treg og usikker. Jeg sa, prøv å tenke på norsk selv når du er alene.
Han prøvde, og sakte, men sikkert ble han bedre. En annen elev elsket å prate. Han snakket om alt mulig. Men han hadde et problem. Han begynte på norsk og avsluttet på sitt morsmål. Jeg sa til ham, hold deg til norsk. Hvis du ikke vet et ord, prøv å forklare det på norsk. Dette hjalp ham å holde fokus, og etter hvert snakket han bare norsk. Å lese er også en god vei til flyt. Når du leser, ser du hvordan setninger er bygd opp. Du lærer nye ord. Da jeg lærte norsk, leste jeg enkle bøker. Hver gang jeg fant et nytt ord, skrev jeg det ned. Så brukte jeg det i en setning. Slik husker jeg ordene og lærte å bruke dem når jeg snakker. En dag kom en elev til meg med en bok. Hun sa, lærer, jeg leste denne boka, men jeg forstod ikke alt. Jeg svarte, det går helt fint. Jo mer du leser, jo mer vil du forstå. Hun fortsatte å lese hver dag. Etter en stund kom hun tilbake og sa, nå forstår jeg mye mer. Hun ble mer flytende fordi hun leste og lærte noe nytt hver dag. Å bli bedre handler også om å lytte til seg selv. Noen ganger kan det hjelpe å spille inn seg selv når man snakker. Så kan man høre etter og se hva man kan forbedre. Jeg hadde en gang en student som øvde hver dag. Hun spilte inn seg selv mens hun leste en historie høyt, og deretter hørte hun på opptaket for å finne ut hva hun kunne forbedre. Denne øvelsen gjorde henne mer bevisst på hvordan hun snakket, og etter hvert ble hun flytende. Å øve sammen med en venn er også en veldig god måte å bli bedre på. Jeg hadde 2 elever som var bestevenner. De bestemte seg for å snakke kun norsk med hverandre hver dag. De hjalp hverandre med ord de ikke kunne. Over tid ble begge veldig flinke. De lærte av hverandre og hadde det gøy samtidig. Flyt handler også om å bruke språket i virkelige situasjoner. Når du er på butikken, prøv å snakke norsk. Når du er sammen med venner, prøv å bruke norsk. Jo mer du bruker språket, jo mer flytende blir du. Jeg hadde en elev som jobbet i en butikk. Han bestemte seg for å snakke kun norsk med kundene sine. I starten var det vanskelig, men etter hvert ble han tryggere og mer flytende. Flyt handler også om nysgjerrighet. Når du hører et nytt ord, ikke overse det. Finn ut hva det betyr og bruk det i neste samtale. Jeg husker en elev som alltid spurte hva nye ord betydde, og så brukte han dem så ofte han kunne. Ordforrådet hans vokste, og det gjorde flyten også. Det er også viktig å ha et mål. Spør deg selv, hvorfor vil jeg bli flytende i norsk? Når du har et klart mål, blir du mer motivert. Jeg kjente en kvinne som ville reise til Norge. Det var hennes store mål. Hver dag øvde hun, og til slutt ble hun flytende før hun reiste. Jeg sier alltid til elevene mine, nyt prosessen. Flyt kommer ikke over natten. Det tar tid, men hvis du liker reisen, blir det lettere. Flyt handler om gjentakelse. Jo mer du gjentar, jo bedre blir du. Å snakke med forskjellige mennesker hjelper også. Hver person snakker på sin måte, og når du snakker med ulike folk, lærer du nye uttrykksmåter. Jeg hadde en veldig sjenert elev som bare snakket med meg. Jeg oppmuntret ham til å snakke med andre elever. Først var han nervøs, men etter hvert ble han tryggere og lærte å uttrykke seg på nye måter. Noen ganger er det lurt å snakke om ting du liker. Når du snakker om noe du er interessert i, kommer ordene lettere. Jeg hadde en elev som elsket fotball. Hver dag snakket han om fotball, og det gjorde ham mer flytende fordi han snakker med engasjement. Flyt handler også om å akseptere at det er greit å ikke vite alt. Noen ganger vet du ikke et ord,
og det er helt i orden. Prøv å forklare det på en annen måte. Det er ikke alltid nødvendig å vite det perfekte ordet for å kunne uttrykke seg. Når man står fast, er det bedre å prøve å forklare ord med andre ord enn å stoppe helt opp. Det å finne alternative måter å si noe på er en viktig ferdighet i samtaler. Å kunne beskrive, forklare eller bruke kroppsspråk gjør det lettere å holde samtalen i gang, selv når man mangler det riktige ordet. Mange lurer også på hvor lang tid det tar å bli flytende. Svaret er ulikt for alle, fordi det avhenger av hvor ofte man øver, hvordan man lærer, og hvor motivert man er. Det viktigste er å fortsette, også når det går sakte. Flyt kommer ikke plutselig, men som resultat av mange små steg, dag etter dag. Noen ganger kan det være lurt å øve foran speilet. Når du ser deg selv snakke, blir du mer bevisst på kroppsspråket ditt. Jeg hadde en sjenert elev som ikke likte å snakke foran andre. Jeg ba henne øve foran speilet, og det gjorde henne tryggere. Snart snakker hun mer flytende. En annen elev spurte, hva skal jeg gjøre hvis jeg glemmer et ord mens jeg snakker? Jeg svarte, ikke stopp, fortsett å snakke. Noen ganger husker du ordet senere. Hvis ikke, bruk et annet ord. Dette hjalp ham å være rolig når han snakker. Det er også viktig å ta pauser. Noen ganger trenger hjernen hvile. Flyt handler også om å bruke språket på kreative måter. Du kan skrive en kort historie, synge en sang eller lage en video. Å lære bort til andre er også en god måte å øve på. Når du lærer bort, lærer du mer selv. Jeg hadde en elev som var veldig flink, og hun bestemte seg for å hjelpe vennene sine som ikke var like gode. Hun lærte dem nye ord og øvde sammen med dem. Det hjalp både vennene og henne selv til å bli enda bedre. Det hjelper også å ha en rutine. Sett av tid hver dag til å øve. Jeg hadde en elev som øvde 30 minutter hver morgen. Det var hans rutine, og den fulgte han hver dag. Snart ble han flytende. En rutine hjelper deg å være disiplinert og sørger for at du øver regelmessig. Det er også viktig å være tålmodig med seg selv. Flyt tar tid. Flyt handler ikke bare om å snakke, det handler også om å lytte. Når du lytter nøye, lærer du hvordan du kan svare. Å lytte er en viktig del av å bli flytende. Og kanskje det aller viktigste, hold en positiv innstilling. Å lære et nytt språk kan være utfordrende, men en positiv innstilling gjør det mye lettere. Å bli flytende handler også om å være åpen for nye opplevelser. Noen ganger må du våge å gå utenfor komfortsonen. Jeg hadde en elev som var trygg i klasserommet, men sjenert ute blant folk. Jeg oppmuntret henne til å snakke med folk utenfor skolen. Hun var nervøs i starten, men etter hvert ble hun mer selvsikker og mer flytende. Det hjelper også å lære fra andre som allerede er flinke. Se hvordan de snakker, lytt til tonefallet deres, og lær av stilen deres. Å finne en person du liker å høre på, kan være en svært god metode for å lære norsk. Det kan være en politiker, en skuespiller, en foredragsholder, eller en kjent person som snakker om et tema du er interessert i, for eksempel sport, helse, klima eller kultur. Hvis denne personen har mange videoer eller taler tilgjengelig på nettet, kan du bruke dem som lytteøvelse. Velg en du forstår godt og liker å høre på. Lytt til hvordan denne personen snakker, ikke bare ordene, men hvordan de sier dem, uttalen, tonefallet, pausene, rytmen og følelsene i stemmen. Prøv å etterligne det du hører. Les høyt sammen med videoen, eller gjenta setningene etterpå.
Det er en effektiv måte å forbedre både uttale og flyt. Når du kopierer en ekte, naturlig måte å snakke på, vil du ikke bare lære nye ord og uttrykk, men du lærer også hvordan språket virkelig brukes i praksis. Dette gir deg trygghet og gjør det lettere å forstå og bli forstått. Noen ganger stopper man opp mens man snakker. Det er helt normalt. I stedet for å bli stresset, kan man ta en liten pause, puste rolig og fortsette. Det å tørre å fortsette er viktigere enn å snakke perfekt. For å lære nye ord, er det lurt å bruke dem med en gang. Når man tar et nytt ord i bruk i en setning, blir det lettere å huske det, og språket blir mer aktivt. Språket finnes overalt. Skilt, plakater og menyer gir mange små muligheter til å lære. Ved å være oppmerksom og nysgjerrig på det som står rundt oss, kan man utvide ordforrådet hver dag, uten å åpne en lærebok. Å forstå språket handler også om å forstå kulturen. Norsk brukes på forskjellige måter i ulike deler av landet, og hver dialekt har sine egne uttrykk. Når man lytter til ulike talemåter, lærer man ikke bare språk, man forstår folk bedre. Flyt i språket handler ikke bare om å bruke riktige ord, men også om hvordan man sier dem. Kroppsspråk, ansiktsuttrykk og tonefall gir ordene liv. Når man snakker med hele kroppen, blir man tydeligere og mer overbevisende. Det er nyttig å snakke om mange ulike temaer, også de man ikke kan så godt. Det tvinger hjernen til å finne nye ord og setninger, og gir god språklig utvikling. Rolige tanker gir rolig språk. Når man slapper av, flyter ordene lettere. Noen ganger kan det hjelpe å puste dypt før man begynner å snakke. Et avslappet kroppsspråk kan også gjøre samtalen enklere og tryggere. En enkel og effektiv måte å utvikle språket på, er å stille spørsmål. Det skaper dialog og gir mange naturlige anledninger til å lytte, forstå og svare. Å stoppe opp og se tilbake på egen utvikling er motiverende. Hvis man skriver ned hva man har lært, hva som har vært vanskelig og hva som har gått bedre, blir det lettere å se fremgang og holde motivasjonen oppe. Språklig fleksibilitet handler om å finne flere måter å uttrykke seg på. Hvis man merker at noen ikke forstår, kan man si det på en annen måte. Det gjør samtalen enklere og mer effektiv. Å lære sammen med andre gir energi og trygghet. Når man deler erfaringer og øver i fellesskap, lærer man ikke bare av seg selv, men også av dem man snakker med. Store mål kan virke overveldende, men små mål er lettere å nå. Å lære 5 nye ord i uka, eller å øve på en samtaleteknikk hver dag, kan gi stor utvikling over tid. Noen dager går læringen tregt. Det kan føles som om man står stille. Men det er helt normalt. Det viktigste er å fortsette. Hver time med øving bygger videre på det man allerede kan. Repetisjon er en viktig del av språklæring. Ved å gå tilbake til tidligere leksjoner, friske opp gamle notater eller høre samme historie flere ganger, styrker man forståelsen og husker bedre. Språklæring blir lettere når man gjør noe man liker. Å lese bøker, lytte til musikk, se på film eller lese dikt på norsk gjør språket mer levende og personlig. Tilbakemelding er en gave. Når noen forteller hva som fungerer bra, og hva som kan forbedres, får man sjansen til å bli bedre. Derfor er det lurt å be om tilbakemelding når man har snakket eller skrevet. Det finnes mange teknikker for å huske nye ord. En metode er å skrive ordene på små kort, og øve på dem jevnlig. Når man ser ordene ofte, blir de lettere å bruke i samtale. Stillhet er ikke noe man trenger å være redd for. Det er lov å tenke seg om før man svarer.
En kort pause gir plass til refleksjon og gjør ofte svaret bedre og tydeligere. Veien til flyt i et nytt språk kan være lang, men den er verdifull. Hver dag man øver, kommer man litt nærmere målet. Språk er ikke bare verktøy for å snakke, det er en bro til nye mennesker, nye ideer og nye muligheter. Derfor, fortsett å lære, fortsett å bruke språket, og vær stolt av hvert eneste steg du tar. Nå skal vi avslutte med en øvelse som hjelper deg å huske ordene, trene uttale og bygge trygghet. Jeg leser en setning. Du gjentar høyt etter meg. La oss begynne. Jeg lærer norsk hver dag. Jeg lærer norsk hver dag. Jeg forstår mer nå. Jeg forstår mer nå. Jeg liker å snakke norsk. Jeg liker å snakke norsk. Det er greit å gjøre feil. Det er greit å gjøre feil. Jeg prøver igjen. Jeg prøver igjen. Jeg vil bli bedre. Jeg vil bli bedre. Jeg øver på nye ord. Jeg øver på nye ord. Jeg snakker med venner. Jeg snakker med venner. Jeg lytter og gjentar. Jeg lytter og gjentar. Jeg leser høyt hjemme. Jeg leser høyt hjemme. Jeg puster og snakker rolig. Jeg puster og snakker rolig. Jeg forstår litt mer hver dag. Jeg forstår litt mer hver dag. Jeg bruker språket mitt. Jeg bruker språket mitt. Jeg tenker på norsk. Jeg tenker på norsk. Jeg lærer med glede. Jeg lærer med glede. Jeg tør å snakke. Jeg tør å snakke. Jeg repeterer ofte. Jeg repeterer ofte. Jeg skriver ned nye ord. Jeg skriver ned nye ord. Jeg bruker stemmen min. Jeg bruker stemmen min. Jeg er stolt av meg selv. Jeg er stolt av meg selv. Jeg lærer av feil. Jeg lærer av feil. Jeg snakker langsomt og tydelig. Jeg snakker langsomt og tydelig. Jeg kan forstå mye nå. Jeg kan forstå mye nå. Jeg bygger språket mitt. Jeg bygger språket mitt. Jeg gir aldri opp. Jeg gir aldri opp. Bra jobbet. Du har nå trent både lytteforståelse og uttale. Gjør gjerne denne øvelsen flere ganger. Og husk, du trenger ikke være perfekt. Du trenger bare å øve. Litt hver dag, og du kommer til å klare det.